Markedsføring er jo det viktigste. Ja, de går jo bare, vi går jo bare inn, for faen, fuck det. Du nødt til jo ikke å ha fet musikk hvis ingen får høre om det, på en måte. Ja, det er ikke noe rettere plass da enn å gå til Tommy T, gudfaren. Vi skal på National Rap Show. Ja. Alright. Hva navnet er ditt? Noreng. Som på en måte var den som, en av de som fikk meg inn i bransjen for mange år siden. Okay. Det sto ikke der. Det sto ikke der, nei. Ja, det var noen beskjed. Så, men jeg prøvde å ringe han, men... jeg vet, det er han Tommy T der, han er der. Halla, Tommy! Tommy! Halleis! Hei, Tommy T, faen, hva skjer? Halleis! Hei, går det bra, eller? Det var det ikke, så. Ja, ja, ja. Går det bra? Ja, du skal opp av rapshowen. Vanligvis så pleier vi å liksom gjøre en slags avtale, ikke sant, så er det lettere å... Ja. Nei, nei, jeg tenkte jo at det beste var bare å komme opp da, og liksom... Ja, slutten da. For at det ja. Passer jo bra da, hvis det er liksom... Ja, for du hadde noen andre gjester også, at det var noen ja. Som sier... Ok, ja. Sikkert var det etter, altså. Ok, kult. Ja. All present, raw presents, dog clever, gold dog tags, tatted up, tank tops, young niggas living fabulous. Faen, det er jo 3 minutter igjen av sendingen. Du er nå listening to the national rap show. Begynner å lakke og li, men fortsatt national rap show på den krinkens nummer tre der. Kanal yes. Nummer tre. Herkles, ja. Formen. Jo, det er greit. Det begynner å se frem til neste fredag allerede. Liksom, du gjør det, ikke sant? Jeg føler at uka kan runde seg med god samvittighet. Det er noe med det. Ja. Men en liten slenger på slutten her har vi fått, for å ja, si det på det. Politisk stemmer det. Språk. Vi har en gjest. En gjest som ikke har vært her på mange, mange år. Jørg 1 fra Tomtvann! Alleis! Tilbake! Hei, hei, hei! Tilbake i... Jeg heter jo Jodski nå da, men jeg vet... Hæ? Ja, Jodski. Ja. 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 Så, Jørgen... Det er lenge siden vi har sett deg, egentlig. Hva bringer deg hit? Nei, jeg har vært i Oslo, men ja? Ja, nei, jeg driver på med et comeback nå, og så og lager en dokumentar da, om at det liksom, etter å ha vært noen år borte, og komme tilbake og gjøre på en måte sånn classic hiphop da. Jeg tenker jo at det er liksom en hel pakke man skal selge inn, da, og da er det liksom merkevaren Jørg 1 eller Jodski som riktig. Vi skal ha i. Du, vi er jo ikke så flinke med merkevarer her i National Rap Show, bortsett fra merkevarenavnet National Rap Show, men, føler du ikke at det er bortsett fra merkevarebygging som ja. Artist, så hvordan har du holdt på en måte ferdighetene dine i gang? Er skillsa på plass fortsatt? Jeg har jo hørt på mye ny rap, og... Du har hørt en del? Ja, og følt med, og, både på Young Thug, og, riktig. Og Gucci Mane, og masse sånne ting som jeg føler at det er en ny tid i hiphop, og at jeg vil være en del av den. Mm. Med de ordene så tror jeg vi snart du, må nå, begynne ja, å... Du, nå er det ferdig. Takk for oss her. Når klokka er 12, så er det vanskelig for oss å holde på noe særlig mer. Ja. Jørgen, det ble en kort prat, men lykke til med prosjektet. Tusen takk, prosjektet. Det var jævlig hyggelig å være her og følge med på spennende. Dokumentaren som kommer nå snart. Stå på og slitt. Kommer det vekter å følge deg ut nå? Jeg vet jo veien her, det er bort her, eller? Ja, det er sent, vet du. Ok. Ja. Bortover der. Bortover her? Ja. Takk skal du ha, mann. Fett. Dritkult. Ja. Jævlig fett. Hallo, hei, Skisle. Fett, godt å se deg, mann. Dritfett. Det var en Gisle fra 730. Hva faen?